dirigente, landsmøte. Jeg har lyst til å rette oppmerksomheten mot våre veteraner og den fantastiske innsatsen de har levert på vegne av vår nasjon opp igjennom årene. Den 6. april i år så hadde jeg gleden av å være til stede på Fredriksten festning i Halden, hvor jeg fikk overvære det som var Norges historiens største medaljeseremoni. På 32 ulike steder i landet delte Forsvaret ut medaljer til tidligere Unifil-soldater, og over 2300 personer mottok Forsvarets medalje for internasjonale operasjoner denne dagen. I 20 år, fra 1978 til 1998, så deltok 22 000 nordmenn i Unifil. 21 av dem kom aldri hjem. Norge har i dag over 100 000 veteraner, kvinner og menn, og i 2018 bidrar Norge med norske soldater i 13 ulike internasjonale operasjoner, og Norge skal fortsette å bidra. Men dette forplikter, kjære landsmøte, og i særdeleshet så forplikter det oss som regjeringsparti. Vi må ha et stadig sterkere fokus på styrking av Forsvaret, og vi må lytte til Forsvarets behov. Vi må være sikre på at våre soldater til enhver tid har den kunnskapen de trenger, og vi må gi Forsvaret det verktøyet de trenger for å gjennomføre sine oppdrag på en forsvarlig måte. Til slutt så har jeg lyst til å komme med en oppfordring. Den 8. mai, om 11 dager, da markerer vi frigjørings- og veterandagen for å hedre alle veteraner fra 2. verdenskrig og frem til dagens internasjonale operasjoner. Som tidligere nevnt, har mer enn 100 000 norske kvinner og menn bidratt i over 100 internasjonale operasjoner i mer enn 40 land. Jeg vil oppfordre alle FRP-ere til å delta den 8. mai for å hedre våre soldaters innsats og for å sikre vår felles frihet. Og så må vi ikke glemme å ha fokus på Forsvaret, vi som regjeringsparti. Takk.